Da har vi kommet til siste sangen. Den siste sangen vi har vært å synge her, det Charlotte Austad sin sang. Den som gleder seg til jul. Og Charlotte har jo vært kjempedriftig de siste årene og gitt ut et par plater, og sangen her kom da som singel. Og den har, selv om den er enkel i og for seg, så er den veldig den er veldig betydningsfull, og den har truffet veldig mange. Kanskje meg i den aller andre fans i julesangen, så har den gjort en sånn en sånn hymne til dem som ikke har det så bra, da. Og spesielt så er det litt artig at hun er for så vidt bra, så vi føler kanskje det er litt vores julesang. Nå vil vi si takk til dere for at dere kom, og håper at det har vært litt avbrekk, og at dere har fått det pustet litt. Djupere enn bare øverste 5% av noen. Og så håper jeg at dere får god jul fra alle oss til alle dere. Viktig god jul. Så tar vi en fellesang til slutt.
Først og fremst er imponert. Hjertelig takk ansatte fra kommunen her i kulturskolen for en fantastisk minnekonsert. Vi har møtt alle steder.